Mange mennesker stemmer Rødt for aller første gang i år, fordi vi viser handlekraft i kampen mot Forskjells-Norge. Da hovedstaden drukna i søppel, så var det vi som sa det alle tenkte. Søppelselskapet må vekk. Sånn ble det. Nå viser målingene at Rødt er svært nær ved å bryte sperregrensa. Så hvis du vil ha FRP ut av regjering, da kan du trygt stemme på Rødt. Og hvis du vil stoppe sosial dumping, stanse velferdsprofitørene, og ikke minst sikre at vi retter opp i kuttene til de uføre, ja, da må du også stemme på Rødt. Vi tror på samarbeid foran konkurranse, solidaritet foran egoisme og klima foran profitt. Stem Rødt. Godt valg.